Jeg skal ikke drikke opp dette her, hvis du tror det. Du klarer at det stinker vi fisk i og ingen cola. Hamna yourself. Hva har du gjort med han? Nei, faen, jeg gidder faen ikke å drikke alt. Stopp! Går det så bra, Raymond? Salam! Alle skal ha kjeft, kom igjen. Salam! Midtpa. Midtpa, nei. Hamna, kom og legge seg med meg, Hamna! Nei, kom og legge deg med meg! Putt den i kjøleskapet.